Yo lads, kjære folk til Bed Wars Top Place of the Week, uke nummer 12. Det hørte meg, vi tilbake med serien her. Vi skal starte rett på den, jeg ønsker dere å delta i denne serien her, så må dere huske å sende mail til den mailen som kommer på kjære her nå. Det er nylig topp 5, alfakrøllhotmail.com. Gjerne send YouTube-link til klippet ditt, eller Mediafire-download. Også en liten kort melding om ditt navn, din kanallink, og hvorfor du fortjener å være med på topp 5. Husk også, folk, å sende nye klipp, så kanskje sjekke om alle klippene jeg filmer for innen en 3-ukers periode. Og hvis du har lyst til det på siden her, så må du sende klipp til meg innen mandag til fredag, siden denne videoen kommer ut på hver eneste lørdag eller søndag. Så for å like se om vi kunne fått en knallstart med hele 350 likes på denne episoden her, så har vi betydet utrolig mye for meg. Så uten mer å si noe, folkens, uten mer å gjøre, så bare kjører vi i gang med en gang. Peace! Beklager hvis det blir dårlig til å komme til deg, jeg er litt rusten. Og kommer liksom med 500 uka, for jeg ser en Nati med et utrolig bra play her. Hvor han nå kommer med ned på MG Cobweb. Treffer da en glide ut fra, fra høyden der. Tar også og gjør førstemannen litt lov. Deretter går han for bedden. Får bedden uten Bowen ser vi for. Klarer å få nokka ned Bowen. Men uheldigvis dør en liten fight mot Seth Larkos. Men dessverre var det ikke nok til en høyere plassering. Men han får en topp 5, så som han sa, hashtag roen. Mums, OG med et herlig kobbe, begge motstanderne ser ikke hva han gjør. Han prøver å finne frem Pixen, gjør litt rotet, men deretter får Pixen for et herlig knockback på første motstander. For å råkke han nett ut, hvor han nå står overfor en ny motstander. Her prøver han å få et bedre one-set på motstanderen, hvor han nå prøver å komme for overgrind. Han finner fort ut at overgrind ikke er noe å bruke, så han går for lowgrind. Og får deretter et herlig knockback på motstanderen nå. Og står igjen mot én spiller nå for å klare å vinne gamet, hvor han da ser siste spilleren. Lucky Wiz, hvor han nå armor står inn i Kevin, da han får et easy kill. GG. Og kommer inn som nummer 3 denne uka, folkens, ser vi kun for Kay med et utrolig lett beddestroy. Hvor han nå prøver å komme seg opp på mappen for å få et høyest og best mulig avanser og motstander. Hvor han får et natt easy knockback på første spiller der. Rip han. Nå prøver han å gappe opp for å få seg mest liv. Han finner fort ut at det er noen i veien der som prøver å daske han ut. Dessverre for han har han opp seg og får et lett knockback på han. Hvor han nå får et første motstander for en utrolig bra avanser på han med denne high-grunnen han var på nå. Hopper ned på en half eco fyr. Så deretter får han knocka ned til samme motstander i samme ferdene. Hvor han hopper ned på han, får daske han ut og vinner gamet. Og kommer liksom med 2 uker av den, folkens, ser vi Script Mathias som venter på et rett mulig tidspunkt hvor han får pushe bønnen. Hvor han deretter spiser opp, han gjør seg klart pushe bønnen, men han får et helt perfekt tidspunkt, kommer han seg hele veien bort til bønnen. Deretter får han en easy bønn hvor han står overfor en no eco-spiller, hvor han da tar han ut med minst mulig hit foran no eco-spilleren. Går deretter til en full eco-spiller som han blir bossa med han. Får en utrolig nice kom på slutten, og klarer helvets å knocka han rett ut. Hvor han da står for en helt full eco-fyr. Med OP seg kan han få en utrolig bra straight på han. Hvor han da til slutt får spilleren, bruker rodden på sitt angrepp der, og får spilleren. Hvor han nå prøver å finne en lasman, hvor han da tar ut easy, no armor, og vinner gamet. Og kommer liksom med 1 uke her, folkens, ser vi Comedia Weekend. Men du tror bare play, hvor han nå tar MLG ladder ned fra mappet frontline. For han nå får et utrolig easy build, hvor motstanderen ikke ser hva han gjør engang. Hvor han nå i panikk prøver også å få toppen for å få et høyere awareness mot motstanderne. Hvor første motstander nå kommer opp på venstresiden der bak han. Gjør en liten feil med å gå opp der. Når Weekend har nå armen daspinne, får han utrolig nice komp på han. For dasken er rett ut av mappet. Og nå ser muligheten som nok er 2 stykker. Utrolig bra spilt der, utrolig bra sett. Hvor han får dasket begge 2 spillene, kommer sånn opp i toppen. Med litt uvel så er han dessverre no armor og har veldig lite liv igjen. Og last man får han så vidt ikke dasket, men jeg tror du har spilt og en veldig fortjent førsteplass. Gratulerer. Og det var alt vi hadde for uke nummer 12, folkens. Ønsker du å delta på uken, som jeg sa i starten av videoen, husk å sende klippet ditt til den mailen som kommer opp i skjermen her nå. Det er nylig topp 5
topp 5, alfakrøllhotmail.com, så kan du få mulighet til å delta på denne topp 5-en her. Husk også, hvis du har lyst på å chatte videoene, så gjerne ta oss og legge en kanallink. Og hvis du ikke har gjort det, hvis du har lyst til å sjekke ut de utrolige skaperne av de klipsene her, så gå og sjekke ut kanalene som er nede i desk. Ellers, folkens, har blitt utrolig takk for meg som kunne fått 350 likes på denne serien her som en ny knallstart. Ses vi i neste video, folkens. Peace out. We can make it up, so let's go. People gonna come and try to knock you down. Rather see you hurt laying on the ground. But when they try and tell you no, remember anything is possible.